deg til for en ny video. Du kan sikkert kjenne meg igjen fra shape-up-videoen, for jeg har ganske det samme, for jeg lagde den rett etter hverandre. Jeg trodde jeg kanskje skulle gjøre noe nytt med sminken min eller noe, men jeg tenkte jeg kan bare først få det inn med meg, for å begynne å filme så mye som jeg greier. I hvert fall, denne gangen er det fra normal og en ting fra Vita. Jeg har en liten haul-video. Egentlig det skulle jeg sagt i begynnelsen, men det er en halv video. Jeg har ikke kjøpt så mye, men jeg har kjøpt litt. Og jeg kan begynne med Vita. Jeg har ikke kjøpt denne. Jeg fikk denne som poengpark i Vita. Du får sånn, når du kjøper ting der, så får du poeng. Og så kan du samle poeng helt til du kan finne noe du vil ha innenfor poengbutikken. Og da fikk denne. Dette er Human Plus Kind Skincare with Conscience. Denne er dyrevennlig, vil jeg... Står det at den er dyrevennlig? Jeg er ganske sikker på at den er dyrevennlig, jeg skjønner. Å nei. Jeg kan ikke si at jeg er dyrevennlig uten at jeg vet det. Jeg skal se nærmere på det, men hvis det står... Hvis jeg finner ut at den er dyrevennlig, kommer jeg bare til å skrive det her, sånn at jeg har riktig fakta. Sånn at jeg ikke bare... Men i hvert fall, det jeg fikk fra denne er Travel Essential. Da har vi en dag og natt krem, en facial cleanser og en deep cleansing klatt. Det er ganske greit å ha på tur. Kanskje jeg skal ha med når jeg skal dra til syden, for det slipper å ha så svære produkter. Det er ganske greie størrelser, så da... Kanskje jeg skal vurdere det med meg når jeg skal på tur. Så slipper jeg å... Det tar jo mye plass da her. Så. Men ja, resten det er fra normalen. Det er lenge siden jeg har vært der nå. Etter hvert har jeg vært på butikk i år, egentlig. Jeg har kjøpt to sånne... Nei. Ja, jeg har kjøpt to sånne, som du kan se. Jeg har tatt den ene ut, men de er alltid greie. Jeg har hatt den så lenge uten, og jeg har følt at jeg... Enten så burde det vært mye bedre å bare finne en klutvask i stedet for å ha sånne engangsgreier, men ikke enda. Men det er i hvert fall. Jeg skal ikke gjøre det. Jeg skal bli mer litt sånn miljøbevisst på det, men for øyeblikket så er de her veldig, veldig greie. Så, ja. Så har vi to sånne her Doritos. Jeg kjøpte tre, men jeg har spyttet opp den ene. De er veldig gode. Jeg føler jeg alltid har en eller annen Doritos hver gang jeg er der. De er så gode. Og det er 10 kroner per pose. Men i lengden er det sikkert dyrt, men en gang iblant. Og når de er der, 10 kroner, jeg tror det er ganske bra pris da. Og så kjøpte jeg to sånne cotton pads i Organic Certified. I Pure Living Healthcare. Men jeg vet ikke hva som er forskjellen på de her to fargene, om det er bare fordi de skulle... De ser jo ganske like ut, egentlig. Og så er de er laget i Norge, eller det har den Norge-merket at de ikke skal fly så langt. Nordisk miljømerking er det. Ja. Men det er laget i India. Ja. Det er bare nordisk miljømerking. Jeg vet ikke om det var noe, men... Det var noe med nordisk miljømerking, at det var mye bedre for miljøet og sånn, enn litt å kjøpe noe utlands. Men jeg vet ikke. Jeg må gi meg kunnskapsrik om det. Men den siste tingen er den egentlig veldig glemmet å bruke, og jeg har lyst til å snakke med dere om. Den kjøpte jeg på normalen. Dette Doodle-kalender. Ok, nå må du se her. Da så har vi... Der du kan skrive navnet ditt, bla bla bla. Og så her, se her. Her står det månedene, og så går det sånn måned, måned, måned. Men det som er det viktigste er, du kan skrive, i stedet for at det står allerede den måneden der, sånn, så kan du skrive din egen, sånn at du kan velge når på året du kan bruke den. Og samme er det, kan vi se, her. Nei, det var navnet vårt, altså. Det er ikke gøy. Men her, nå må vi se. Dette, det er bra. Dette er sånn veldig... Ok, nå kan du se her. Dette er alle de syv dagene. Notat, der kan du dodle litt. Så
scrolle og et eller annet. Men det som du kan se her, det er... Ser dere? Jo, du kan se måned, uke og sikkert dato og sånn, men i hvert fall... Det er noen timer. Ja. Så da kan du skrive når du vil. Du trenger ikke ha sånn... Rett etter noen sånn uke 7 og uke 8 og sånn. Du kan velge når du vil bruke den. Det er veldig genialt. Så jeg kan ha den i denne året uten at jeg trenger å være fullstendig følge denne her etter punkt og prikke. Det er ganske greit. Og så er det en annen seksjon. Jeg må bare finne den. Og så går det an å fargelegge og dodle og sånn. Så det er veldig gøy. Og det som også er pluss er til her ringgreier, sånn at du kan åpne opp sånn, i stedet for å bare ha en rett flat om dette. Det er også, det har jeg funnet ut at jeg foretrekker bedre, men jeg må finne den siste seksjonen. Jeg skjønner hva, jo, men i hvert fall. Enda seksjon, dette er, ja, jeg tror dette er en måned, hel måned. Men dette er en hel måneds oversikt. Ja, jeg tror dette er en hel måned oversikt. Ja. Så det er noe, men det du kan se her, det er mye mindre, så det må være litt mer sånn, jeg tror det er mer sånn notat, altså et ord notatene, for de er så små. Så ja. Men det blir gøy. Og så den siste seksjonen i denne boken. Jeg ser at det blir litt kort video, men det er tross alt en veldig liten hal, så jeg føler at jeg ikke skal dra dere så lenge ut med uten å snakke om ingenting. Men i hvert fall, her er den. Jeg vet ikke om det er, det ser ut som det er bare en side med en sånn, men jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med den, men her kan du notere og gjøre et eller annet. Også her kan du dodle, sånn som boken tilsier. Du kan fargelegge eller sketsje eller noe og dotte her nede. Ok, men det er sånn, den her er, det er den, og den siden, det er og resten av sidene, den går her. Da er det ikke bare denne siden, men det er resten av boken. Så det er egentlig hele layouten til dodlekalenderen for normalen. Den er veldig, veldig bra. Jeg er så glad for at jeg fant den. Sånn, den er så grei, for da slipper jeg å være sånn. Den andre dagboken jeg har nå, den er mer sånn... Den er en mal som er strukturert, sånn at jeg må følge hver uke. Jeg er mer sånn der at jeg liker å ha utfylt de dagene, sånn at jeg kan være produktiv. Men i hvert fall, jeg gleder meg veldig til å få brukt denne. Og så må jeg sikkert ha sånn der bokmerke på forskjellige seksjoner som er i denne boken, så slipper jeg å bla så mye i denne boken, for han er ikke helt... I den stilen der. Men det er ikke noe problem. Det går helt fint. Det er en veldig, veldig liten faktor. Fordi jeg har sånne greier så du kan bare markere hvor du er. Så det går helt fint. Men jeg har, ja, nå har jeg snakket mye om denne boken. Men det var det som var høydepunktet for det jeg har kjøpt egentlig. Sånn det da. Dette er denne boken. Jeg føler jeg har faktisk veldig mange notatblokker jeg skriver i. Så... Ja, jeg vet jo hva, en annen ting er at jeg kjøpte en notatbok som skulle være for vernepleie. Den har jeg skrevet som vernepleie, navnet mitt, studie og sånn. Jeg har bare 3 sider igjen for den boken. Den er ferdig, så det, jeg tror den kommer til å vare bare dette første året. Og så kan jeg begynne på en ny igjen. Jeg er så glad for, det er så gøy til å se når en bok er ferdig. Sånn helt ferdig. Men alt bare. Vet du det? Men i hvert fall, det var meg og mine ramblinger og snakkinger. Ja. Men jeg håper du likte denne videoen, og hvis du har noen shopping-anbefalinger, eller noe som du tror at jeg vil like, kanskje noen shopping-anbefalinger fra Kicks, der vil jeg kjøpe neste gang. Er det noe du vil se som jeg skal anmelde, eller jeg skal prøve for første inntrykk, eller noe sånt, så bare legg det ned i kommentarfeltet, så skal jeg få sjekket opp i det, og eventuelt gjøre det, fordi jeg føler jeg har gjort veldig lite av det i skrittet, så bare kom med dine ønsker, så skal jeg prøve å etterfølge dem så godt som jeg greier. Men da håper jeg likte denne videoen, og det snakker vi snart. Ha det!